Ja, da var det morgenen, og jeg har pakket storio telt. Takk for at jeg fikk ligge der. Og nå er det bare å sette kursen imot Spydeberg. Ja, mørk golfbane. Og den er svær, altså. Er på begge sider av veien. Svære greier. Det er det. Og folk er i gang alt, vet du. Litt tidlig på morgenen. Uff da, nå fikk jeg kalven på ene siden, og mora på andre siden. Det var ikke noe bra. Oi, oi, oi. Ja, ja, de fant hverandre igjen. Ja, der oppe ligger Spydeberg prestegård. Historisk grunn i forbindelse med unionen. Spydeberg prestegård ligger opp bakken der, og det var her som fredsavtalen i realiteten ble framforhandlet, her oppe. Det var mye gnissninger da, mellom svenske og norske forhandlere. Grunnloven fra mai det året, den var jo en kime til uenighet da. Samme perioden som fredsforhandlingene foregikk her oppe, erklærte Sverige krig mot Norge. Og det skjedde i samme perioden som de sitter her og forhandler. Bare noen kilometer i luftlinje ved Langnes skanse, som ligger bort ved Solbergås. Det er ikke noe igjen av den skansen. Ja, jeg lurer på om det var 2000 mann på norsk side og 3000 på svensk eller noe sånt. Det var skikkelig slag. Mange som døde. Og, ja, det var urolig periode. Det var det. Så, nei, nå fortsetter jeg videre imot Spydeberg. Sånn.